Riktig god søndag, folkens, og velkommen til en ny tur. Denne gangen en litt spesiell tur, kan man si. Vi skal frakte dette flyet her, LNRCN, fra Alta til Bodø. Det altså det her blir altså da en empty flight, eller en tom tur I dag. Været relativt greit, passer skyene, mener jeg, og ikke noe regn og så videre. Vi kommer til å være temmelig lette I dag, og vi skal prøve å kjøre denne turen sånn som vi normalt sett pleier å gjøre ut ifra det. Dette blir litt spesielt fordi at jeg har ikke flytt med et tomt fly før. Så det kan jo bli utfordrende å prøve. Vi står på Altaøya og klare til å starte flyet. Flyet har fått litt strøm. Og ruta vi skal fly I dag Hvis ikke jeg går ut, inn igjen, og så alt det der. Det litt sånn noen ganger at han henger seg her. Vi skal altså fly Alta til Bodø. Det cirka 56 minutter. Røffler rundt flight level 250 vi skal operere. Estimated 46 tonn. Takeoff weighten våres, og det med tanke på at zero fuel 41, så vi ikke så veldig tunge I dag. Gir oss en kostindex på 77. Og flight level 250, som vi sa I sted. Og ikke så veldig mye fuel. Vi har 4,8 I fuel. Vi skal ikke ha noe ekstra fuel heller, for så vidt på den turen her. Ruta vi skal fly fra rullebane 29, en Elsev von Bravo departure. Tar oss omtrent rett ut til Elsev, og fra Elsev en direkte rute til Badix. En Zulu 205 til BDF, og en Zulu 201 til Evenes og M609 til Geptu. Der intercepter vi en Geptu 7 Charlie inn mot Bodø, rullebane 07. Det for så vidt greit. Vi skal fuele flyet. Det ikke så mye fuel vi skal ha I dag, for så vidt. Vi skal bare ha 4,7 tonn. Ikke noe payload I det hele tatt. Det litt spesielt. Så payloaden vår I dag blir 0. 4,7 enter. Som du ser så gir det også et veldig lett fly. Takeoff weighten 46,1. CG-en 24,1. Ikke noen passasjerer, så vi trenger ikke å tenke på det. For så vidt greit. Ruta vi skal fly ENAT, enter. Rullebane 29 uten ILS, 5760 fot. Relativt greit. Airport, vi skal ha opp airport. Vi står altså her på gaten. Jeg kan ta opp parkingen også, så vi ser den. Vi vel på gate 22 vi. Da vi der. Og vi taxer da ut via... Jeg regner med vi bruker vel Charlie, og så backtracker vi til 29, tenker jeg. Ja, det må jeg nesten se litt på... Kanskje da skal taxi...
Echo. Nei, vi tar Charlie. Det lettere, altså backtrack vi bare til til der. Regner med det det vi får. Etter det skal vi ha en departure, en LCV 1 Bravo som da tar oss en runway heading departure heading 291 og 800 fot så breker vi av og intercepter LCV departuren. For så vidt greit ut der nok fjell I dette området, men MSA'en ganske grei. Den 5000 I østlig retning, nei vestlig retning, og 4080 I østlig og ellers I sektoren. Så den veldig grei. Transition 7000, airport elevation 10, og oi. Ja, kom igjen for så vidt opp der, hadde den der. LCF 1 Bravo, det climb om 291, track to 800, kan du for så vidt sette 291 her. Til 800 fot, turn right, intercept ATR radial 311 to LCF. Og det blir den som kommer ut herifra. Så da kan vi jo for så vidt sette den her. Nei, vi kan sette den her forresten. Gå tilbake. 311. Så vi vet det at vi intercepter den headingen der. Eller nei, den radialen der. Og Alta 117,4, så den kan vi sette med en gang. Og 17,4, ja, og videre ut da, så det 16 nautiske ut dit. Så den for så vidt grei. Ikke noe spesielt mer her da. 400 fot per 6,6% opp til 3800. Det kanskje litt greit å få med oss. 2553 kan vi prøve å se om vi klarer å få tak I. Position. Vi tar en kjapp sjekk. Det vi kan gjøre at vi kan ta en Fire warning test. Den for så vidt grei. Jeg ønsker å ha på litt rann power. Og så tar vi en kjapp panelscan. Fasten seatbelts kan vi sette på med en gang. Vi har ikke noen passasjerer, så den grei. Ikke noe behov for anti-ice enda. Jeg kan stoppe der, og vi skal ha 250 I dag, og landing distance på Bodø 42, vi setter 50. Den for så vidt grei. Flight director on. Toga tar en light test. Sjekker at alt greit. Bare går kjapt igjennom.
Den ser grei ut. Få opp litt panel. Får så vidt ikke så mye på denne der, trenger ikke det. Sjekker at den free og 0. 2-2. Skal vi se, den satt. Dette her satt. Sjekker at den grei, ikke noe circuit breakere der. Den grei, ikke noe circuit breakere her som har poppet ut. For så vidt greit, den grei. Kjøre en test på disse lampene, sjekker at alt greit. Og så når den ferdig, skal vi da få opp heading. Og cirka 10 minutter igjen. Den for så vidt grei. EFN 1 og 2. For så vidt greit. Alt samme. Preflight. Skal vi se, vi kan ta en sjekk på. Den grei. Preflight. Piston covers er removed. Vi kan for så vidt bare lukke døra også. Oxygen tested 100%. Now transfer switches. Transfer and display switches er normal auto. And window heat er on. Precision mode selector er i auto. Og flight instrument er set. Track 291, 211 etter den, og initial climb er flight level 100, så den også riktig. Parking brake er set, speed brake er opp, flaps opp, engine start levers er cut off. APU fire warning test er sjekka, og rudder Elon trim er free 0, takeoff, and taxi er, briefing er complete. Fuel, vi har 4,7 tonn, 2,34 i hver tank, 2,35 i høyre. Og passenger sign er på, autobrek RTO. Og CDU preflight and ACARS er complete. Takeoff speeds er set to go. Og MCP altitude er også satt. Så vi skal ta og kjøre gjennom den her. Vi står på ENAT. GPS left kan vi bruke i dag. Ruta vi skal fly er Alta til EN Bodø. SAS 812. Runway blir 29. Og ruta vi skal fly er, skal vi se, skal vi bare få den opp igjen. Er LSEV. Line select. Og det er en Bodix. Z205. Og
Og det en BDF. Som tar oss til en Z205. 201 mener jeg. Og alt på tastefeil her. Til Evenes. EVD. Og en M609. Airway til Geptu. Og så blir det da en Geptu 7 Charlie til 07. Så vi kan aktivere den. Første offiseren har kikket over og gjort alt sammen greit. Departure en LCB1 Bravo. Eksekuter vi den. Og inn mot Bodø skal vi ha en Geptu 7 Charlie. Og vi kan ta en RNAV Zulu Geptu 7 Charlie. Skal jeg bare få opp Geptu 7 Charlie. Skal vi se. Jeg skal gå gjennom dette etter. Når vi kommer opp på Kru, skal vi se, Geptu 7 Charlie der. Blir inn mot Odago. Transition. Eksekuter vi den. Og vi venter til IRS-en alignet, og så kan vi steppe gjennom. Ta bare en kjapp stepping gjennom her, sjekke at vi ikke har noen discontinuities. For så vidt greit. Runway 7, fix. Inn med den. Gjør vi jobben litt lettere. 10. Og 5. Legs. Skal vi se. Descent. Forecast. Flight level 200. Gjør vi dette, så sparer vi litt tid på descent-blandingen. Nå skal vi se. $290.55 Jeg skal også vise for dem som lurer på det, hvor jeg finner denne informasjonen her. Skal vi se, 100 272.17. QNH vet vi ikke enda, så den kan vi jo for så vidt, kan vi kanskje høre her. Ok, så der har vi også et lite artig problem. Vi må sikkert flight plan ENAT EN Bodø EN EV og 250. Cruise 286 kan, eller 292 kan jeg skrive. Røffelig. Refresh. Hører vi noe nå da? Akkurat det er veldig lavt. Jeg hørte vel ingenting.
Ah. Ok. Her det noe rart med lyden. Audio options. HyperX. Echo. November. Bravo. Oscar. Airport information. Gulf. 1150. Zulu. Weather. Wind. 144. At Niner. Visibility. 10,000. Sky condition. Few clouds at 1900. Ceiling. 3600. Broken. Temperature. 2. Dew point. Minus. 3. QNH. 1015. Advise on initial contact that you have information. Gulf. Echo. November. Bravo. Oscar. Airport information. Gulf. 1150. Zulu. Weather. Wind. 144. At 9. Okay. Visibility. 10,000. Sky condition. Few clouds at 1900. Ceiling. 3600. Broken. Temperature. 2. Dew point. Minus. 3. QNH. 1015. Advise on initial contact. 1015 at QNH. Der, ja. Jeg vet ikke om dere hørte den connection. Nå har jeg satt opp Active Sky på en laptop. Og jeg håper jo da selvsagt at dere hører den da. Vi skal gå tilbake igjen hit og skrive 1015 her. Den kan jo endre seg, men vi setter i hovedsak 1015 der. Og da må vi selvsagt ha den, 1015. Inn der, og execute vi den. Legs, vi kan gå nå ut og vi kan velge plan og steppe gjennom flyplanen vår. Tar oss ut på en LSEV og videre fram til Evenes, Skeptu, Aronix og en omtrent 90 grader inn der. Sånn at ja, det er muligens kanskje du skal lage et waypoint her. Odago. Så hvis jeg nå skriver, skal vi prøve det her da, Odago 5. Ja, det gikk ikke. 5. Skal vi se hvordan man gjorde dette her igjen. Dette er ikke pleide å gjøre før. Skal vi se. Odago. Jeg tror vi må ha noen grader der. 2.11. Så jeg også blir ut der da, 2.11.5, kan det være riktig? Nei, vi hopper over det. Husker jeg ikke. Det blir bare tull uansett. Du skal kunne lage et waypoint her for eksempel, som ville få oss en litt bedre vinkel inn. Det vil si at du bare strekker den litt. Jeg husker ikke hvordan man lagde det punktet, ergo så hopper jeg over det nå. Men planen ser greit ut. Og vi er stort sett ready to go. Perf in it, skal vi se. Vi skal ha flight level 250 i dag. Skal vi bare ta opp plan. Kan fortsatt gjøre her også. Vi skal ha top of descent her. Jeg fant jo de på denne siden her. Finner du altså da descent speedene. Gir deg på en måte en litt bedre VNA-profil. Top of descent er 3.12.75. Skal vi se, 3.12.75.
Og ISA deviation er, skal vi se. Den minus 11 på neste punkt. Minus 12 der. Jeg bruker å sette minus 12. Jeg bruker top of the same pointer. Noen bruker også etterpå. Reserves skal vi se. Vi skal gå tilbake igjen litt her. Der mener jeg. Og der. Final reserves 788. Vi runder opp og setter skal vi se 0,8. Cost index var altså 72, eller ikke? 77. Et tak for mye der. Dette ser for så vidt greit ut. Eksekutoren, N1 limit ISA 3 ute, minus 3. Jeg vil gjerne ha litt guts på der. Vi ganske lette, så jeg tror faktisk vi kan klare oss med en 22-dag, i og med at vi veldig lette. 89. 91. Nei, jeg tror jeg tar, se for her da, ikke så mye å si. 89 skal vel holde for så vidt. Take off. Flaps 5 gir oss veldig små take off speed. CG, trim 3,76. Vi setter trim 4. V113, VR114 og V226. Som sagt, veldig lett i dag. Litt i det laveste laget. Så jeg bare lurer på om vi kanskje skal ha 5 knop mer som en buffersone. Jeg tror vi skal prøve. Vi setter 5 knop mer enn V2-speeden. Sånn at V2, noterer vi oss det, V2 131. Da gir vi oss en del litt raskere der. Skal vi se. Skal bare sjekke. Det bare masse sånne idiot-sider her. Bare sjekke hva V1 145, skal vi se. Take off. Recommended maneuvering speed for forskjellige flaps. Jeg
tror I og med at vi såpass lette at vi må ha litt høyere flaps. Det tror jeg faktisk. Hvis jeg setter flaps 10 her, så blir det faktisk lavere. Hvis jeg setter flaps 1, jeg tror jeg mer komfortabel med flaps 1-setting på takeoff I dag. Vi såpass lette at jeg tror vi skal prøve oss på flap 1 og speed 131 som jeg satt I sted. Jeg tror det mye mer fornuftig å ha en flap 1 takeoff. Supert! Da vi satt på der. Preflight checklist complete. Ikke noen passasjerer som ombord. Alle dører locked. Og vi kan nå sette på alle fuel pumps. For så vidt greit. Og den her også greit. Ikke noen skyer ennå. Og vi også for så vidt greit. Alt samme satt opp. Vi tar en before start checklist. Flight deck doors closed, locked. Doors and windows også checked, closed. And anti-collision light on og transponder to go. Den greit. Vi skal ta tilkalle better pushback pre-plan og utifra her skal vi pushe oss ut på taxiwayen. Ground to cockpit plan acknowledged. Call me through the menu when you are ready. Den greit. Packs off. Og anti-collision light on. Og request pushback. Ground to cockpit. Tow is driving up. Jeg glemte jo I utgangspunktet å fortelle hva slags fly vi ute og flyr I dag. Og det versjon 333 Golf. Som den aller siste der med flightmodellen til Twixter versjon 2.0. 3.0 holder den fremdeles på, og den tror jeg kommer til å bli kjempebra. Vet det var litt diskusjon om dette nå for ikke så lenge siden med hvem av dem som var bra, og det kom en ny dragmodell I X-Plane 1131-2. Som også nå da må på en måte komme og kalkuleres inn da. Thank you. T-1000 set, heading 291. Sjekker vi på runway heading. Speed 131. Vi skal intercepte outbound course. 311, en radial, 311 fra Alta VOR og MCP set speed V1 118 speed VR 118 og V2 131 tow connected and bypass pin inserted, release parking brake released. Starting pushback, and you may start engines. Og vi må sette... Hva skjedde der? Ja, det var rett og slett... Jeg hadde glemt å sette APU'en på. Når vi pusher, så mister vi ground power, så den veldig greit. Men det var min feil, så den tar vi på min kappe. Vi kan nå starte nummer 2. N2 kommer opp.
relativt ganske greit. Ser som om farten har blitt veldig bra. Liker den. Oil pressure. Og introducerer fuel. EGT is rising. Vi har oil pressure og fuel flow. Vibrasjon. Og start valve. Cut out. We have engine stable. Og vi kan starte nummer 1. Start valve open. Low oil pressure. 1, 2. Rotasjon. Ser fine lyset på bakken. Det fantastisk. PBR teksturer. Og 25. Vi introducerer fuel. Oil pressure out. EGT is rising. Og oil pressure. Fuel flow. Og start valve. Start switch cut out. Og start valve der. Og vi stabiliserer. Engine nummer 1. Operation complete. Go ahead and set the parking brake. Parking brake set. Disconnecting tow. Stand by. Thank you. Ja, muligens litt... jeg tror kanskje jeg vil ha hatt... Siktet mitt der. Jeg lærte det at... ja, two good engine starts, you're unclear to disconnect. Jeg lærte det at man, hvis man legger papir oppå her, så sa Flight Deck to Sim at man skal kunne se det papiret der så vidt det er. Eller når det forsvant, jeg husker ikke helt hva han sa, men... da skal man ha rett view ut. Thank you, bye-bye. Yes! Vi kan ta... oi, sorry. Den veien, og den veien, og auto... APU off. Og start will with the cut out, og så venter vi litt. Der står han med pinnen vår, den grei. Vi kan fortsette flowen. Probe heat on. Skal vi se, anti-ice. Jeg tror ikke vi skal ha den enda. Vent litt med den. APU kan nå, bleed kan nå komme av. Duct pressure er stabil. Vi kan nå få, i og med at vi ikke hadde satt på APU-en tidligere, så har vi jo veldig kaldt i cockpit. Jeg tror han pilot monitoring nå har både ullteppe og øreklokker på seg. Det vil nå forhåpentligvis komme opp igjen da og bli litt varmere. Du ser det stiger litt nå allerede. Den for så vidt grei. Alt sammen ser ok ut. Alt on. Den grei. Vi kan ta VXR, og vi kan ta before taxi checklist. Generators on, probe it on. Anti-ice ikke required enda. Aircondition pressurization packs auto. Og isolation valve auto, engine start resist continuous, flight controls, gjenstår, den kan vi ta nå. Full forward, center, full back, center, full left, center, full right, center, og full left, rudder, center, full right, center. Og lenker ut, resetter fuel flow.
Runway turnoff og taxi light. Logo light er, trenger vi ikke. Og flaps satt til 1. APU er disconnected og before taxi checklist er complete. Planen er at vi taxier ut Charlie og backtracker runway 29er og liner up. Data, airport, airport position, ja, position trenger ikke. Så første offiseren han kan ha på terrain. Her ser vi disse fjellene som ligger foran her. Yes, ikke noe take-off warning. Vi trenger 30% cirka for å rulle, og den ruller så veldig lett. Det er jo for at vi har jo omtrent ikke noe vekt ombord i flyet. Så her trenger vi egentlig minimal fart. Så sier vi ha det til Alta. Rullebane 29, holding her. Tower, Scandinavian 812, holding short, runway 29er. Og vi får backtrack clearance 229 line up and wait. Og strobes to steady. Approaching 1-1. Ja, det var vel 2-9 vi skulle ha, så det var jo. Thank you. On runway 1-1. Vi gir litt guffe på her, så vi ikke tar opp for mye tid. Holder oss på centerline. De stemmene dere hører i bakgrunnen er en plugin som heter XRASS. XRAAS. Det finnes også til Prepared 3D og FSX. Og det er en runway awareness applikasjon som gjør at du på en måte skal huske hvilken rullebane du er på. Ja. Sørge for at du lander på riktig rullebane og ikke tar av fra taxiway og så videre. Jeg prøver ut denne her nå. Jeg er normalt sett ikke gidder å bruke den fordi at ja, helst minst mulig plugins. Men, ja, hvorfor ikke? Vi prøvde headshake forrige gang, og da kan vi prøve XRASS i dag. Kan egentlig taxi helt opp i 60 knop på rullebanen, sånn at ikke tenk på dette med 30 og så videre. Er variabel mellom 250 og 310. Jeg skal bremse ned her. Vindpølsa ser vi der. Ganske bra vind i den i dag. Ser han får litt variabel retning.
Husk at hjula er under deg, sånn at vi får en ordentlig god turn her. Og vi liner opp med rullebanen. On runway 29. Og 291. Og der er vi linet opp. Runway 291 checked. Vi skal interceptere radial 311 etter 800 fot. V2, 1-3-1, initial climb clearance er flight level 100, vi er på runway heading. Before takeoff, flaps 1 er set, stabilizer trim er set 4.0 units, cabin call er given. Recall. Og that's about it. Transponder satt, TR, RA, autotrottel er sett, LNAV er aktiv, og timer er sett, og landing light, taxi light, og timer er sett, sett 40%, park release brakes, take off, thrust er set, holder runway centerline, må bruke litt rudder her. 80 knots. 80 knots. Vi er lette som bare akkurat. Rotate. 23 grader, holder den her. Positive rate. Gear up. Flap 1 kommer der, og vi flaps opp. Og pitcher opp til der. 400 bygger opp til 210. Og trimmer etter flight elektra. 1000. LNAV og autopilot. Flyet pitcher opp til flight elektra. Passer på speeden her. 800 fot, og vi kan turne, ja. Oppdaterer den. Vi skal intercepte headingen. Sånn. Og VNAV. Start thrusters to off. Og her kommer det noen skyer, så det må vi var vel kanskje litt tidlig ute. After takeoff checklist er engine bleed on, packs auto. Landing gear up and off og flaps up. Altimeter er set, one der. MFRA har vi ikke i dag. Den satte vi ikke. Og den ser grei ut der. Her kommer det også noen skyer. Som vi da setter wing anti-ice, og start to continuous igjen. Standard er sett. Vi klatrer opp til initial climb clearance. Vi får flight level 250, siden vi ikke har noe ATC for det første. Og vi fortsetter å klatre ut på LCV 1 Bravo. Veldig lett fly i dag. Veldig lett fly i dag. 83,9. Her kommer vi ut av høyden. 10.000 fot. Landing light, off, runway turn off,
Passenger trenger vi ikke. Cabin crew trenger vi for så vidt ikke, men vi kan løse dem av. Vi for så vidt ute av skyene. Flyet turner mot Badix. Her kan vi for så vidt fjerne. Vi ute av skyene, så vi kan ta anti-ice. Og vi pitcher opp til final cruise. Flyet synes jeg fungerte greit, i hvert fall på takeoffen. Terrain kan også komme av her. VX står på her, og vi turner nå mot Bodø. Og følger etter med flight heading-bøggen. Kommer oss ut. Dette jo 10 foldskyer. Default vær, explain. 11.31. Ikke oppgradert til siste bugfix-versjon. Den var eksperimentell, og jeg kjører også med eksperimentell flight model, fordi at i neste versjon av Zibo, FM, der du får da den nye flightmodellen til Twixter, så trenger man ikke den funksjonen man setter på i menyen. Den for så vidt her, general, og så der. For den som lurer på det. Flight level 19, vi sjekker temperaturen, jo behagelig i kabinen. Det skal ikke være for varmt der. Det blir i hvert fall jeg uvel. Ikke så veldig mye på sånn passasjerfly da, men på, i hvert fall på mindre fly. Så da må jeg ha det litt kjølig. Bodø blir neste. Og approachen vi skal ha blir en RNAV Sule. Og airport og parking stands det vi trenger i dag. Flight level der, vi klatrer som en rakett her. 6 minutter og vi på grus. 7 minutter. Røffelig, top of climb kommer der. Home, Habitab, airport, vi kan kutte ut disse. Alta, Bodø. 1000 to go. Next. 1000 feet, vi kan ta VX. Jeg fikk ikke opp den, jo der. Jeg tar 1000 fot, klatring. Der var vi allerede der, så der var det for så vidt greit. Vi kan sette VNAV. Og flyet pitcher opp til cruise speed, som i dag 84,4. Og target speeden 296, det holder den der. Fantastisk. Vi kan også få opp litt lys. Sju. Skal jeg sette 10 grader. Oppdatere heading-bøggen. Flight level 200. Vi på cruise.
Og har da røffelig 10 minutter inn, nei, 3 kvarter inn cirka til Bodø. Ja, 40 minutter tenker jeg. 2,5 tonn med fuel, så vi ganske lette på landing altså. Jeg tror vi skal ha en flap 15 landing I dag. Gjøre oss relativt tunge når vi lander, ikke for lett. For da går det plutselig utover manøvringsspeeden vår. Wing correction, den for så vidt grei. Vi kan også nå priselekte der, og sjekke at standby 1013. Priselekte QNH 1015. Vi skal også ta en liten titt på approachen vår. Den hadde vi her. Arrival blir jo en Geptu, hva det jeg sa vi skulle ha her? En Geptu 7 Charlie. Kan ta den opp. Det den som kommer øverst der ifra Geptu. Tar oss inn til Ardux, 8000 fot. Geptu der, og Ardux 8000 above. Videre ned til Odago, max 220 knop, Attobrelov 4000 feet også lagt inn, somlet inn, kan dere se. Odago 220 below og 4000 above. Etter det skal vi ha en approach, en RNAV Zulu. RNAV Zulu, datert 30. november 2018. Final approach course 73, kan vi jo for så vidt sette med en gang. Ikke så veldig viktig på en RNA, men det gir oss en indikasjon. Til vi skulle miste noe, så har vi I hvert fall inbound course 73, hva kan jeg si? Procedure altitude, ja, airport elevation 43. Missed approach, turn right, kategori C, det vi. Max 160 knop. Ta opp den litt her. Turn right med en gang. Platter til max 185 knop, ja. Direkte til Bodø 532. Og så videre til 533. Kategori B trenger vi ikke tenke på. Og vi turner direkte til Bodø 34. Så det blir der, opp til den. Og vi turner direkte til Bodø 34. Og så videre til Odagu for holding. 4000 fot merker vi oss der. Transition 7000. Kategori C 421. Vi kan sette den med en gang. Reset. 4... Oi, skal vi se. Nå han på denne siden. 421 minimum. Oi. Akkurat der han akselererte. Skal vi se. 421. Der. 421, ja. Og circuit line ikke autorisert for flyplassen. Vi intercepter Ridbo 2000 fot. Ridbo 2000A står det, og det for at vi har en RNAV approach. Uh,
Skal vi se. Bodø 530, 1400 fot. 1400 fot der. Hvis jeg nå setter... ...2000 fot her. Og 1400 fot der. Så vil den kalkulere resten her utifra den. Og da skal vi kunne klare den. I og med at den ikke endret seg der. 2000 fot der, da vil jeg ha 160. 160. Nei, skal vi se. 180. Skal vi se. Ja, 180 der. Passer fint. Men da kan vi også sette B etter. Nei, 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 nei. Det var feil. Erase. Da blir det 180B. Sånn blir det. Nei, hvorfor det? Er det en bug her? 180B. Og sånn blir det. Der kom jeg. Og 2000 fot, 14000 fot der, og sjekk at det ikke er noe mer her da. Så den er grei. Supert! Flight level 250, checked. Speed 296, checked. Vi har heading wind på 291. Jeg skal bare sjekke konfiguren. Realism. Den er grei. Visual effects. Den skal av. FPS'en står jo der. 40-ish der. Varierer veldig. Back. Display-varianter var det jeg skulle inn på. Blended none. Second der, circle error RA står på, så den greit. Save, save. Ok. Supert. Next page. Vi har fortsatt en del nautiske mil igjen. Piggsak er jo da neste. Vi kan oppdatere headingbuggen til den. Flight level 250 og inbound course 73. Helt i orden. Da er det på tide med litt drikke, kjenner jeg. Super. Og vi kan se litt videre på charts. Er relativt greit. 3 grader glide slope. Sørger for at den går ned på den. Og minimum er 4,20. Den er fortsatt greit, og MSA er jeg står ikke på denne her da. Tydeligvis. LNAV and RNAV minimums based on missed approach climb gradient of 2,5%. Ok. For så vidt greit. Supert! Ikke noe mer enn den. Bodø, vi kan også få opp airport. Vi skal lande på rullebane 7, er sørlig retning, tror jeg, eller er det vestlig retning, jeg er faktisk ikke helt sikker. Står vel kanskje noe sted. Så hvis 360 er nord, så skal vi se. Nord er opp, ja.
Det stod ikke noe mer der da. Så nord opp. Så det blir i retning nord, og vi kommer fra sør, så da det sikkert greit sånn sett. Ja, logikken min sier i hvert fall det. Så får vel andre rette på meg hvis jeg som har litt mer grei på navigasjon. Har HIL-lys, papi, og 3 grader papi, og har en slope på 2498 der, 45 meter der. 2498 M, nå har ikke iPaden min her, men da kunne vi regne ut autobrake. Vi er veldig lette i dag, så jeg tror autobrake 1 skal holde. Planen min er i hvert fall det at vi lander her og satser på vi må klare å rekke, skal vi se. 2700 der. Delta eller Charlie. Kan gjerne faktisk hende at vi klarer Bravo også, men hvis ikke så blir det Charlie eller Delta. Skulle en formodning flyte ganske lenge og sånn, så tar vi Echo og det er bare tilbake igjen til gate. Og parking stance er slik. Vi kommer inn på Whiskey og tar nummer 15 strett. Rett inn der hvis den er ledig. Hvis ikke så tar vi en eller annen annen. For så vidt. Flyet er tomt, det skal til gate. Og ny crew-besetning skal fly videre til Oslo. Ja. 20 minutter ut i flyet. Røftlig halvveis. Vi er inbound Bardufoss, omtrent rett frem. Ser ikke det nå på grunn av skyene selvsagt, men jo, vi kan faktisk se det her. Overtab, map. Ja, hvor langt er det til Bardufoss da? Her er soltinn. Er det som er så dritt med de kartene her, er det at vi må zoome så langt inn før vi ser veinavn og sånne ting, tror jeg. Open street mappet her, det er jo forferdelig dårlig. Olsborg er her. Hva nå enn det, her er Bardufoss, ja. Så Bardufoss er der, og vi er der, så omtrent rett frem da, og vi skal nå mot Evenes. Ga meg ikke noe mer på været der. EVD, vi kan prøve å leite opp den frekvensen. Menu, FMC, skal vi se, index, navdata, EVD. Jeg tror ikke, summary, jeg tror ikke Zibo har, nei vi har ikke. Det er litt dårlig, synes jeg, veldig synd at ikke Zibo har navigasjonsdatabasene. Det hjelper ikke om vi setter det her heller vel. Skal vi se. Hvis jeg tar delete. Nei, det går ikke. EVD. Waypoint. Not in database. Ikke sant? Den har ikke den funksjonen her. Det er litt dumt, synes jeg. Det var en ting jeg likte med PMDG den gangen jeg fløy der, var det at han hadde hele verden databasen, navigasjonsdatabasen for hele verden.
Jeg må ta faktisk da og spørre Zibo om det mulighet for at vi får det. Kanskje Twixter har en god løsning på det. Jeg vet ikke om hvordan det sånt det å få tak eller... jeg skulle tro at X-Plane 11 hadde det i seg. Og at det da kanskje sånn at Zibo-flyet ikke har implementert det enda. Kanskje ikke det har vært fokuspunktet til Zibo enda, men jeg synes det også litt merkelig, så... Så det, jeg tror jeg faktisk jeg må starte en diskusjon på om den navigasjonsdatabasen, om det noe vi kan få. Vi har ikke kommet noe tappa til sendt enda, det kommer der, sånn at... ja. Vi... skal ikke begynne, det er vel kanskje litt oppdatering av vær eller noe sånt som gjør dette her. For så vidt. Vi kan sjekke 80, kan vi gjøre. Det kan vi gjøre. Jeg setter om den har oppdatert seg. Forhåpentligvis så hører vi det nå. Echo. November. Bravo. Oscar. Airport information. India. 1, 2, 5, 0. Zulu. Weather. Wind. 1, 2, 4. At 7. Visibility. 1, 0. 1000. Sky condition. Few clouds at 1,000. 900. Ceiling. 3,600. Broken. Temperature. 2. Dew point. Minus. 3. QNH. 1, 0, 1, 5. Advise on initial contact that you have information. India. Echo. November. Bravo. Oscar. Airport information. India. 1250. Zulu. Weather. Wind. 124. At 7. Visibility. 10,000. Sky condition. Few clouds at 1900. Ceiling. 3600. Broken. Temperature. 2. Dew point. Minus. 3. QNH. 1015. Advise on... Ja, N015. Det akkurat det samme. India. Det akkurat det samme som vi hadde i sted, så... Men det litt lavt skydekke. Visibility er 1000 meter. Det høres jo litt sånn usannsynlig ut, vil jeg si. Jeg kan sjekke den ekte været. En Bodø. Meter. Og Bodø rapporterer per tidspunkt. Visibility er 10 kilometers om mår, så det her skal det være 999. More than 10. Så det skal være bra sikt. Men hvorfor sier da, jeg må sjekke her, sier da Active Sky 1000, Visibility 1000. Echo. November. Bravo. Oscar. Airport information. Juliet. 1250. Zulu. Weather. Wind. 124. At 7. Visibility. 10,000. Sky condition. Few clouds at 1900. Jeg sa 1000, så... ja. Hvorfor, det vet jeg ikke. More than 10. Altså, det vel sikkert en måte å si det på, tenker jeg. Skylaget 1900 fot. Sånn at det skal ikke ha noe å si sånn for selve approachen der. Ja, skal vi se. Bodø ekte vær, sier vind. Er 108 knop. 100 grader og 8 knop. Visibility er more than 10, ja. Og few clouds 15. 100 med Tovren Cumulus. Er vel kanskje rester av dette her uværet som har vært og herjet der oppe nå i de siste dagene. Kan jo bli spennende. Ikke noe kraftig vind i hvert fall. Scattered 3000 fot. Tempo forecast er 100 grader, 18 knop. 2000 visibility. Lett snø og regn. Og det vil da bli 230 og 15 knop. Ok, så det, været ser ut å bli dårligere, og jeg tror det at vi da klarer å komme inn før dette uværet setter ut.
tror jeg vi skal klare. Det den Tobring Cumulus som kan være litt spennende å se hva som skjer med approachen vår. Forhåpentligvis så skal vel det gå greit. Og i aller verste tilfelle så diverter vi bare til Evenes. Supert! Ikke noe mer å si om det. Alt i alt gikk det vel ganske greit ut ifra Alta. Det var litt uvant og helt tomt fly. Utover det så klatret han jo som en rakett. Ikke noe problemer med LNAV. Jeg glemte jo et par ting som jeg alltid gjør. Det er jo bare normalt i en cockpit hvor det egentlig kreves to stykker. Sånn at jeg glemte å aktivere APU-en. Sånn at da vi pushet på ground-power-unitten, og den kobles fra, tenker jeg, og tralla tar med seg et par mennesker på bakken og hurra meg hei, vil jeg tro. Og etter det så glemte jeg også å sette minimum flap-høyder, da. Det vil si at den høyden du kan sette eller trekke opp flapsa da, er ikke så veldig viktig denne gangen, for så vidt. Fordi at vi klatret fort over dette her da. Vi følte LNAV da, sånn at vi egentlig da, på 800 fot så skulle vi breike av. I henhold til siden, det gjorde vi vel kanskje ikke, tror jeg. Jeg må se på filmen igjen. Men utover det så tror jeg faktisk... Jeg tror faktisk det gikk ganske greit da. Klatret fint opp til der, tok alle svinga helt perfekt utifra Alta. Og cruise har nå vært helt greit. Knock on wood denne gangen. Nå skal ikke jeg ta alt på forsket der, men knock on wood. Og ja, for så vidt. 13.34 Zulu, dette er jo real time, så klokka nå er 14.34. Vi har vært 31 minutter i lufta den 17. februar 2019. Her kommer top of descent, ca. 20 nautiske mil. Vi kan begynne å planlegge descenten vår. Vi har en descent speed her på 3.27. Jeg synes det er litt høyt. Vi får se. Vi får følge litt med denne der. Jeg tror kanskje det at 3.10 ville holdt. For å ha fått en litt normalere speed. Vi er jo relativt lett. Det er for så vidt. Vi får følge litt med på den. Forecasten har vi satt. QNH'en har vi satt. Den er uendret. Neste høyden vi skal ha er Geptu. Vi kan gå ut herifra. Airport. Ups. Og det er Geptu her. Her har vi for så vidt FMC beregnet oss til 123. Sånn at neste høyden vår nå kan være 120. Da er vi sikre på at vi er under den høyden der. Og skulle den endre seg, så oppdaterer vi der. Vi har 8000 her som et fixed point. Sånn at vi også kunne satt den.
Du kan også sette 2000 for den saks skyld, men jeg liker å ha litt kontroll på høyden da. Litt torden her, ikke noe som gir utslag på bedre I hvert fall værradaren. Som nå også skal fungere relativt greit, men jeg tror at det at han slår ut på kun heavy rain. Ikke sånne små regnskurer og sånne ting, men jeg tror det heavy rain den slår ut på. Her kom descentpointet. Vi descender på profilen, følger med på speeden. Vi litt over, faktisk. Så se hvordan den blir. VNAV, path. Profilen øker, VNAV speed. Speeden satt. Den slakker ned litt, da skal den for så vidt øke. Det gjør den nå. Trendvektor I hvert fall I gang. Flyet pitcher etter FMC speed skal være 320 et eller annet, ikke? Vi må se på descent selvsagt. 327. Gir oss 3009, 4000. Det som du sier at dette jo kanskje litt høyt. Det for å få at flyet nå jager etter profil. Og her stabiliserer den seg. Hadde dette vært ganske langt unna nå, så tror jeg vi ville gått og brukt level change. Satt opp spin til, eller satt spin til 3.10 for eksempel, så tror jeg vært veldig greit. Her ser vi jo de mektige fjellene her nede. Fantastisk. Fjella oppe på Senja jo fantastiske. Ikke helt sikker på hvor vi nå, men vi vel omtrent I de områdene her, ikke? Skal vi se, hvor vi igjen forresten? Vi der, det vel omtrent I området her, ikke? Som ligger her da. Kjipt at vi må drive og zoome inn her da. Hva dette for noe? Det kartdataen I Norge revva I forhold til utlandet. I hvert fall her. Følger litt mer på speed. Vi på profil. Jeg synes for så vidt den grei, litt høyt, kanskje. Jeg tror speeden her bør være 3.10. Eksekuter vi den. Flyet pitcher til speeden. Vi får en litt lavere profil og på vei til å ta igjen den. Vi skal også nå sette 8000. Sjekk at headingen der. FMC speed. Vi kommer tilbake på profil. Flyet pitcher til 3.10. Som også for så vidt litt høyt. Men helt greit nå. Tusen fot, QNH 1015 gir oss en transition level på 8000 fot. Men vi kan sette standard trykk der. 1015 oppdaterer standby-instrumentene.
Og vi kan få opp Bodø 117,55 kan vi jo priselekte her. Sånn tilfelle ikke så veldig viktig på NRNAV selvsagt. Men vi kan sette disse her inn, så at vi har disse inne. Og bare litt økning av speed her. Hva skjer? 3.10. Vi på profil. Og oppdaterer headingbyggen. Geptu passerer Geptu cirka 1.29, det spot on. Neste blir Ardux, flight level 080, 8000 fot eller høyere. 2250 relativt greit. Flyet ligger der han skal ligge. Her kommer det skyer. Trenger vi anti-ice, det må vi tenke på. Vi minus 8. Tror jeg vil ha terrain på. Da kan han få VX her. 10.000 fot, landing light og runway turn-off light. Taxi light venter vi med, og logo light kan vi ta på. Det ikke relativt mørkt ennå, men why not? Vi har en fantastisk hale på fly i dag. Det jo Scandinavian som vi flyr. Her ser vi litt av den nordnorske naturen. Fantastisk! Flight level 100. 13 nautiske mil. Vi på profil og ligger godt an til RNAV Zulu Rønve 07 på Bodø. Avitab, airport, og her ser vi at vi allerede på approachen vår. Ja. Geptu 7 Charlie. Poseidon Star, Star 1 approach, runway 07. Geptu 7 Charlie, Jardux, og Odago. For så vidt veldig enkel og grei approach. Jeg har hatt noen spesielle skyer omkring her, veldig spredt. Flyet pitcher til flight level 250, som vi da speed restrictions below 10. Fartsgrensen under 10 da, som vi kan si på norsk da, vi driver og blander litt, men det vel ganske naturlig når du har lært flyet på engelsk først, og man stort sett prater det internasjonalt og så videre. Så det vel ganske naturlig sånn sett. Jeg synes Exploit Default-sky begynner å bli faktisk ganske bra. Kan liksom ikke klage så veldig mye over dem ennå. De jo gjerne litt mer performance-uheldige, kan man si. Enn noe annet, men ja, ja. Jeg vet ikke, jeg har ikke prøvd så veldig mye annet heller, så... Så jeg prøvde noen oppdaterte teksturer fra... Fra der, ja. Da må vi... Oi, skal vi se. Sånn, da må vi forte oss ned. Holder vi descenten vår. 4.000.
Pass på at vi hele tida I forkant. 0.55 skal vi, 56 skal vi vel være inne. Her har vi skyer. Vi får på noe wing og anti-ice. Jeg setter på begge to. Her slipper jeg å få noe trøbbel med det. Her har vi fått det en gang før. 8000 der jo spot on. Neste waypoint Odago. 220. Jeg trenger ikke å bruke noe for så vidt speed break der. Foreløpig I hvert fall. Flaps 1 vel 190, tenker jeg, røffelig. Fortsatt litt skyer her. Jeg synes den der lysskinnet fra sola I X-Plane mangler detaljer. 220 der, vi descender, ja. Vi spot on profil. Her kommer fixed wings. Og så har vi den knappe svingen der da, men den tror jeg Zibo tar der. Jeg tror det rett og slett bare bare på en måte den kunne vært, jeg må prøve å finne ut hvordan man legger inn et nytt punkt da. Jeg har helt glemt, jeg har vært og lært en gang. 220 der på vei inn mot Odago. Minimums 4000. Det kan vi sette når vi når 1000 fots høyde. Du kan for så vidt sikkert sette det før om, men jeg pleier som regel å vente til rundt da, tenker jeg. I hvert fall på en RNA-profil. Det skal bli spennende å lande med et så lett fly som vi I dag. Dette også litt rart, se. Her går jo det litt sånn gjennomsiktige skyer her da, så... Men den her, den synes jeg ikke noe om. Den synes jeg ganske urealistisk. Tror jeg. Jeg ville tro at det noe, I hvert fall noen detaljer inni her. Fra sjøen. 4000 above. Flyet skal komme på et dieselpunkt her. Ned til 220, det må jeg også passe litt på. Men flyet har oppført seg veldig bra hittil I hvert fall. Knock on wood en gang til. Stort sett så synes jeg faktisk RNAV en mye bedre profil å fly, I hvert fall med Zibo. 1000 to go. Egentlig så hadde vi for så vidt ikke trengt den her, I og med at vi da skulle lande med flap 1. Oppdaterer speeden her. Vi skal ha flap 15 vi faktisk I dag, var det vi hadde. Jeg tuller jeg veldig fælt. Vi får dieselpunktet her. Og legs 184 nautiske mil etterpå. Sånn at vi da kan hjelpe til med flap 1 I hvert fall på den. ...4000, og vi kan også sette lavere. 2000. Og her må vi også trykke alt inn til vent, I og med at vi var litt sent ute der. Så vi sørger for at vi med på leken.
Og vi setter en der. Åpner opp speedvindu, setter 200. Det 220 mener faktisk. Den går egentlig for så vidt ganske fort over til 180, så... Men det blir en nydelig approach inn til der. Vi for så vidt ute av skyene. Vi kan skru av anti-ice. Nei, ikke flight, men der, sånn. Der. 180. Flap 5. Vi skal ned til 2000, 2000 satt. Tromsø har vi vel der. 1000 igjen. Vi kan sette 1400, han skal holde 2000 her uansett. Det en fikspunkt. ILS'en kommer inn. Og vi kan trykke straks ILS approach der. Fuck activated. Vi kan nå sette... 1000 to go. Flaps 5, ja. Og vi skal ned til 1400 fot. Nei, ikke alt intervent, det burde vi egentlig ikke trykke, men 1400 fot. Og vi skal da ned til 1400 fot, intercepte localizeren for runway der. 160, hjelper til med flap 10. Glideslopen intercepta, single channel, og flap to go. Venter til vi når siste ringen, som fem nautiske. Og vi kan nå sette 1000 fot, så vi sikker på vi descender. Og speed 150, flap 15, gear down, speed break to arm. Her har vi en cruise båt også, og runway in sight. .247, vi har en final approach på 127. Vi kan også sette missed approach, 4000. Speed breaker arm. Vi kan ta en checklist. Landing, chemical given. Recall, engine start switches til continuous. Taxi light. 1,000 feet, stabilized, Mr. Approach altitude set. Speed break arm, landing gear down, flap, tree green, og så vi der, speed to go. Approaching, 07. Vi kan også sette 127 som blir vår final approach speed. Circle Ada igjen I drift, supert. Og vi skal straks disconnecte. Vi under Papi. Minimums. Vi må opp. Vi under Papi. Oi, ikke for mye. Vi ganske lette. 300. Vi under Papi, så vi må sikte oss inn på den.
trimme ut. Åh, litt farta. Vi må opp med farta. Veldig kjapp på farta der, altså. Og litt høyt. Trimmer. Holder den der. Litt for høyt. 100. 50, 40, 30, 20, 10. Det var litt vei den der reversen her, skal vi se. 60 knots, cancelling reverse, og manual braking, og vi tar sikte på Charlie. Speed break up. Utrolig artig med så lett fly, altså. Steiker det. Og sikter oss inn på Charlie her. Ja, sånn. Supert. Der har vi den. Strobes off. Landing light off. Og TRRA. Da er vi på Charlie. Jeg skal bare stoppe litt, og skal jeg ta opp bakke og finne ut hvor vi er hen. Vi er Charlie, så da skal vi til høyre på Whiskey, vi, og ha den der. Probit off. Takser vi bort her på Whiskey. Canceling master caution. Speed 100. Og transponder 2000. Kom igjen da, sånn. Så ser vi hvor vi har en. Gate 15 ser vel ut til å være ledig, den. Supert. Klokka kan vi stoppe igjen. 0.56 var det vi sa. Terrain radar kan vi også skru av nå, og samme med VX. APU-en kan vi også få på oss. Og her har vi gate 16. Da skal vel 15 være neste. Kommer 15. Sju er nummer to. Vi har vel ikke noe omtrent der, kanskje. Har ikke noe gate guidance her. APUs on the bus. Parking brake er set. Two blue, one red, og engine is dead. Opp med den. Venter til den er på under 20. Hvor vi da kan disconnect, holdt jeg på å si, at the collision light. Den skulle vært der. Position light er off. APU der. Og vi kan disconnecte, nei, vi kan connecte til ground service. Og on the bus.
er der. APU off. Fuel cutoff switches. Den er opp. Recircle fan off. Trim air off. Cabin utility og passenger seat off. Yaw damper off. Og flyet skal gå igjen I morgen tidlig, sånn at vi kan position light off, logo light off. Checklist to secure. IRS mode off, off. Flight director, ikke til test, men off, sånn. Yaw damper off, off. Der, emergency exit light off. Ground power on, window heat off. Just start assist. Left back off, right back off. Enter auto. Den grei. Heading begin til... oi, skal vi se. Kan bare ta den veien her. Gjør vi den lille ekstra innsatsen her for dem I morgen. 4001 kan stå. Course kan vi sette til 0. Og right course oi, skal vi se, satt til 0. Cancelling master caution, og battery switch off, standby power off, system is cold and dark. Velkommen til Bodø alle sammen, og her ser jeg flapsa I opphold da, selvsagt. Da får vi bare latt som vi har lufta den. Jeg glemte jo fullstendig den da. Alt et eller annet. Supert! Da har vi fått testa å fly Zibo med null passasjerer. Minimal takeoff weight, som var jo for så vidt litt artig. Den klatret som et skudd ut ifra Alta. Approachen gikk kjempeflott. Alina seg på RNAV uten problem. Og ser du faktisk været blåser ganske bra. Det ser skyene går den veien. Jo, og glidesloppen kom opp som man skulle. Alt var helt perfekt. Havna litt under profil. Og så litt lav fart, kritisk lav fart, og det kommer I bunn og grunn av at jeg, når jeg disconnecter, så glemmer jeg det at jeg må gi gass selv. Hvor det da ikke går på autotrottla, for den disconnecter også da. Så tre ting I dag på denne turen som var min feil, og det må han jo bare ta på sin kappe. Det, så lenge han ikke noen pilot, eller to piloter I cockpit, så må man gjøre feil. Stort sett. Landinga gikk vel for så vidt greit. Må jeg kikke på landinga. Husker ikke farta hvordan den var. Men stort sett ellers så kan vi vel ikke klage på det. Så da gjenstår det bare å takke for meg, og det noen spørsmål, send meg I kommentarfeltet, eller send meg en mail på post at tknudsen.com. Det tknudsen med D, ikke med T. For øvrig, like videoen, subscribe hvis du ikke har gjort det, og
Stay tuned for flere filmer etter hvert. Det noen ønsker, så kan dere også sende meg det, så skal jeg prøve å få gjort det. Her ser vi faktisk den båten som kom inn på innflyvningen vår. Marine Traffic. Absolutt en plug-in dere bør bruke. Tusen hjertelig takk for meg, og ha en fin søndag videre.